Vi er i Røbekkirka, som sannsynligvis har Romsdals aller, aller fineste juletre. Så fint er det, med all den pynten. Anette, er det du som har laget dette treet? Ja, stemmer. Hva tenkte du når du laget dette her? Når jeg sto her og kjente på den gleden som vi egentlig har i adventstiden og kunne formidle det til menigheten og til folket, så var jeg veldig bevisst på å bruke de symbolene kanskje som vi forbinder med troen vår og kirka og Gud. Så jeg var veldig bevisst på å velge riktige kuler og pynt. At det skulle være delikat å representere kirka på en god måte. Så for meg så var dette her noe jeg kunne bidra med til menigheter som jeg er veldig glad i. Hvor lang tid har du brukt? Selve treet, kanskje et par tre timer med ren pynting. Men å lage all den pynten da? Ja, det tok faktisk 4 uker. For mye av den pynten her har jeg laget selv. Gjenbruk, eller samlet sammen ting overalt fra. Og suttet hjemme i tjukklabbene med litt godt å drikke og spise og kose med og tenne lys og lage til en ny julepynt. Fornøyd med resultatet? Ja, absolutt. Vi ser på responsen til folket at de liker det som har blitt gjort.